Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Åkrehavn på 1950-tallet. Fiskeridagene runder 25 år i år, men arrangementskomiteen ser liten grunn til å endre på ting. Revy, konserter og tjukkasser drar alltid folk. Men nytt av året er Silla Corner, den gode gamle på kajen. Den tar føre seg sillafiske her på Åkra frem til 1950-tallet. Og så tar sillakona Gudrun, hun tar med seg publikum ut i havneområdet her på kajen på Åkra. Og forteller om liksom bylivet her og virksomhetene som holdt til her. Og så går en litt videre nedover på kajen med trålbøtteriet. Og videre da til slutt inn på Åkra kystmuseum, som da ble kalt for Nordasjøhuset. Og her forteller en om hele prosessen. Hvordan arbeidsdagen deres var, og liksom, alt som skjer fra fisken kommer inn fra båtene, og til han blir lagt på tunner og eksportert ut. Da er vi kommet til fiskermottaket, og det er jo her hele prosessen starter. Båtene de legger seg til kais på utsiden her, og så er de jo da fullastet med sild. Hvordan tror du det var å være kvinne da? Det var nok et slitsomt arbeid. Mannfolket de var på sjøen, så damene de holdt både hus og heim med unger og alt på en gang, samtidig som de da arbeidet som sillakoner på salteriene. Det var jo på vinteren, overgang vintervår, så det var voldsomt dårligt vær og kaldt og surt og rått i lufta. Og det var nok ikke de enkleste arbeidsdagene de hadde. De har nok slitt mye. Og frøse og fått influensa og sår på hendene, for de har jobbet så mye i saltet. Så det har vært et viktig arbeid, men også sikkert et slitsomt arbeid. Og strøyta den har jo ridler i seg, og det er fordi at vattnet som kommer i lag med fisken, den skal renne gjennom, mens fisken ligger igjen på toppen. En del av historien som ble trekt inn med sillakona, det er fokuset på alle kvinnfolket som var her på Åkra og drev med forskjellige ting. Og det som er typisk hvis en går ned på kajen der som festivalområdet er, så var det kvinnfolk som drev forretninger av ulikt slag rundt hele kajen. Mannfolket var ikke der, for de var på sjøen eller holdt på med andre ting. Så det er egentlig en viktig del av historien som Birgitte nå er, Anne Birgitte er med oss og formidler. Bare se før dere at de er fullt opp med både fisk og salt, og salteriene de måtte ofte forsterke gulvet der som sillabårene gikk. Kystmuseet er åpent under fiskeridagene. Det kan være en betimelig påminnelse om at gamle Åkra kommune i si tid var landets største fiskerikommune. Nå kan fulltidsfiskerne telles på en hånd og to. For som noen av dere kanskje vet, så har Åkra vært et viktig fiskerisentrum i årevis. Hva byr dere på i år? De fire revyforestillingene som vi har. Return på fredagen som stiller opp. Og vi har de lokale. Vi satser mye på lokale band, vet du. Men jeg synes at de skal få litt sjans, de som driver med musikk her. Og vi har jo lørdagen er det bare lokale folk og... Og torsdagen har vi Mads Pedersen, i år kjører han med Queen's Tribute. Og det er jo lokale folk, og... så det er litt greit, synes jeg, med det. Kan man gå rundt og kjøpe tjukkasser og mye annet gå? Tjukkasser får du i år, da. Det gjør du. Men det blir mindre tei dette året, det blir mindre buer. Det ser ut for at de lager seg, rigger seg til med bil og har alt inn i kjøler og bil og dette her greiene. Så man må tatt vekk en del vogner, eller hytter, for å få plass til disse bilene og de vognene som kommer. Men mat blir det. Masse mat? Ja, masse mat blir det. Endelig er vi her på Åkra, og vi kan ha konserter, og du ser at det blir solgt ut billetter. Folk er veldig ivrige. Vi har masse spennende reiselivsaktører på Karmøy som har brettet opp armene og tatt imot gjestene, så jeg tror at det er mange fornøyde. Enda flere utlandske gjester også i år. Vi hadde jo veldig mange norske gjester, både i fjor og forfjor. Men nå er det godt å se at de kommer fra fjern og nær. Så har vi jo heldigvis sommerkafé på Skårnesheimen, vi har museer oppe enda, det er så mye spennende program. Litt annerledes når skolen åpner, da kjenner vi at det er liksom ikke det samme trøkket, men utenlandske gjester kommer gjerne ut i september, ser vi. Så vi har mye god tilbud til alle som kommer.